Oi, det var veldig annerledes enn jeg trodde. Vi tusler litt opp og hører. Det er ganske lenge. Vi prøver en til, da. Etasje nummer to. Der skal vi være. Tåkeluren er den monotone, dype basslyden som sendes ut fra fyret når tåka er så tett at lyset ikke trenger gjennom. Da tubaist Kristoffer Lo solo debuterte våren 2013, gikk assosiasjonene fra musikken hans til tåkeluren. Det samme året vant han også Norges største gjestipend. Til daglig spiller han gitar og flugger boende i High as a Kite, men spiller også tuba i band som Sunswitch, Jordok og Pelbo. Han har siden 2008 medvirket på over 20 plateutgivelser. Jeg inviterte ham med til Ryvingen Fyr, og Kristoffer bestemte seg for å spille inn sin neste soloplate der. Ja, det var flere som skrev på, om soloplata mi, at de mente at det minnet veldig mye om bølgeskvulp, da. At det var liksom, det føltes ut som hav som beveget seg, og hvordan på en måte, bølgene kaster seg over og kommer i sånne dønninger. Da. Og det synes liksom at det er et vanvittig kult bilde på den type musikk jeg holder på med mye. Da. For dette er en viss sånn der... Det er både veldig fint med bølger, og det er veldig voldsomt, og det er veldig dramatisk med bølger. Og ja, jeg liker det. Derfor tror jeg det er veldig kult å være her ute nå. Det var jo mor og far som bar instrumentet for meg. Jeg var jo 10 og greide jo ikke å bære det selv. Og jeg satt på telefonkataloger på korpsøving for å nå opp til munnstykket, for eksempel. Jeg prøver ikke å tenke så veldig mye på det, for dette er bare en naturlig del av det å spille tuba. Det veier mye, og det er litt kjipt å dra på. Bare opp dit. Det som er fint er at dette er jo bare en hobby, så jeg skal være glad for at jeg tjener penger på det. En lørdag kveld så var det et sånt Tande P-program, hvor han hadde en hel haug med tubaister på scenen som spilte en låt. Søndagen etter får det høstkonsert i Høstbyskormsekorps, og så spørte Svein Gregersen, dirigenten, meg. Men du har ikke lyst til å spille tuba, Kristoffer? Og så sa jeg bare, jo, selvfølgelig, for jeg hadde sett det dagen før. Så det ble på en måte lurt da, til å spille tuba. Og visste jo ikke hva jeg gikk til. Jeg tror jeg kommer til å spille veldig mye mer akustisk enn det jeg har gjort før. Jeg tror det kommer til å bli veldig mye mer sånn... Så er det jævlig rått fordi at det skal blåse veldig mye mer i morgen. Og bare med vinden nå så hører jo det jævlig godt her inne. Så vi har fått opp 1 amp her. Et eller annet sted. 2 bassampene nede. Og så kanskje hatt... Kanskje Kåre sin mikk, eller Jakob sin mikk, helt oppi der et eller annet sted. En av sånne løsning.
jeg har veldig lyst til å høre på. Jeg bare altså jeg blir stående her nede og spiller sikkert, men jeg lurer jo jævlig på hvordan lyden der oppe. Og da tenker jeg at måten å få til det på rett og slett å plassere en mikrofon der. Og få lyden opp dit. Det er så rart da, når man skal gjøre en sånn ting som dette her, er jo det at altså det, jeg føler at alt er uforutsigbart da. Altså man, det er nesten umulig å på en måte forberede seg på hva man, alt man skal ha med og hva, for det er vanskelig å vite, hvertfall for meg så var det veldig vanskelig å vite hvordan, bare sånne banale ting som hvordan det så ut her inne, og hvor mange meter med kabling man trenger, og ja, så det med, så er strømproblematikken da, det der, det så veldig mange ting, synes jeg. Dette er lydsjekke-loopen min. Den vet jeg hvordan den høres ut. Satan. Det bringer litt nye utfordringer til ting, for det å skru lyd når man må jogge opp en del meter for hver gang, det artig. Jeg kan veldig fort bli lei meg. Jeg kan fort bli på en måte føle meg litt ubrukelig hvis jeg ikke har fått gjort noen ting som skjer hele tiden. For når man er i en sånn kreativ prosess hvor man skal skrive noe, så er det at man kan ikke kontrollere den kreativiteten. Jeg har prøvd å overbevise meg selv og har egentlig blitt ganske flink på det og si at jeg vet jo at jeg kan dette her. Det kommer jo. Det kommer en eller annen gang. Så er det bare å prøve å beholde roen og nervene i sjakk til det dukker opp, for det gjør som regel det. Hvis det er ordentlig tungt på en måte, hvis man har slitt veldig, så er det såpass tungt at man begynner å på en måte revurdere ting da. Begynner å revurdere om man egentlig kan det her, Og det har jeg hatt et par ganger i forbindelse med Moldias, hvor jeg har tenkt sånn, de skulle heller ha gitt det stipendiatet til noen som kan skrive musikk, som kan gjøre dette her. For det blir på en måte bekmørkt. Det føles ut som det aldri skal
at ingenting skal skje da. Så kommer man på ideer og så bare det her har jeg den akkordrekka her har jeg nå brukt siden jeg var 10 liksom, må jeg ta meg sammen og skjerpe meg. Og da blir det ganske mørkt altså. Jeg sliter jo en del med sånne angstting. Jeg er redd for en del ting. Og dessverre så veldig mange konserter jeg spiller er på en måte fylt med det. Det har blitt bedre etter hvert som jeg har gått mer og mer til psykolog, men det veldig mange konserter har vært veldig fylt med tanker om at jeg har vært redd for å besvime eller altså sånne type ting på scenen. Og sånn oppriktig angstfrykt for det da. Hvor det er det som er et fokus, og spillinga går litt på autopilot i tider. Og så tenker jeg innimellom på rett og slett bare å spille riktig. Bare fokusere på hva som kommer neste gang. Og når jeg ikke tenker på noen av de tingene, så tenker jeg virkelig ikke på noen ting. For da er man bare i en sånn flytzone, hvor man... Man bare spontan reagerer på alt som skjer, og hver eneste ting, og en sanger som synger, eller en trommis som slår et eller annet slag. Man bare spontan reagerer hele tiden, da, med kropp og med måten man spiller på, og alt mulig. I studio blir jeg utrolig fokusert på det jeg holder på med. Og kan holde på i den uendelige tid av gangen. Og da er det ikke noe sånt problem i det hele tatt. Det er når det kommer live og det er en slags fare for at man skal svime av foran mennesker eller et eller annet sånt. Da lar det dukke opp. Like that.
Veldig mye handler jo om å kunne betale husleie og betjene lån eller studielån og alt mulig. Men den prisen det koster for meg på rent sånne ting, å pushe grenser, den er så til de grader verdt det når man ser resultatet, eller når man føler at man er med og gjør et eller annet som pusher grensene, da, som gjør at musikk utvikler seg. Fordi at med en gang kunsten stopper å utvikle seg og pushe grenser, med en gang vi slutter som samfunn å verdsette de som ikke gjør det samme som alle andre, så mister på en måte deler av kunsten sin verdi, da. Jeg setter mer pris på at det er mye innhold i hver tone enn at det er mange toner med lite innhold, på et vis. Og jeg setter mer pris på at det er de små endringene som har mye å si. Jeg følte da jeg var ferdig med den plata og ga ut den, at nå har jeg gjort et eller annet som har pusha meg, og som har pusha bruken av tuba, og som har pusha musikk et bitte, bitte lite steg lenger. Og det kan man på en måte ikke måle i penger eller pris eller hva enn. Det var tuvaen min her, Kalle. Den skal liksom ha kommet hit på et vis. Regnværsdag ut i dag. Ja, jeg ser på det, ja. Jeg skal bare være inne, det er ikke dritt å si. Thank you.
Jeg holdt på å avlyse konserten. Fikk beskjed at det skulle være sittende publikum. Så sa jeg vel sånn halvveis fra at da avlyste jeg konserten. Hvorfor det? Fordi det er noe vi har diskutert til siden juli 2013. At det skal være stående publikum. At det er uinteressant for meg å gjøre det med sittende publikum. For at jeg vil ha et aktivt publikum. Publikum som liksom må ta del, ikke som kan sette seg ned og lene seg tilbake. Og liksom døse vekk og ta fram telefonen. Altså, jeg vil at de skal være liksom på hele tiden. Det litt viktig for meg. Takk. Tusen hjertelig takk.